Hei, Susanne. Hallo. Og her er det glittergardiner og norske flagg. Så koselig. Åssen er Ja. stemninga nede i Rotterdam? Du, det er veldig bra. Nå sitter vi ute på terrassen utenfor øvingsrommet vårt og koser oss. I litt vind, men fint vær. Litt vind, Og ja. ja. Deilig. Ja. Susanne er altså kostymeansvarlig, og hvis det er noen som hater kostymet til Tix eller elsker det, så er det også hennes ansvar. Og Susanne, vi har jo hatt mange prater om kostymer, og jeg vet jo at din hovedjobb som stylist er at artisten skal føle seg behagelig og føle seg vel i sitt kostyme. Og du vet jo at jeg hater jo mørke kostymer, det har du skjønt. Ja. Så hvordan var det for deg å få en mannlig artist som sier bare kjør på! More is even better. Vet du hva? Det har vært helt fantastisk. Han har jo vært positiv fra dag én. Og vi har jo altså hatt brainstorms. Og altså, her er på en måte fantasien bare fått lov til å leke. Og han er jo veldig uredd type, Andreas. Så vi har, det har vært veldig gøy. Fra første designmøte vi hadde med han, hvor det bare bobla med masse ideer. Og hvordan vi skulle etter hvert klarte å jobbe det her ned til noe som da har blitt vinger og kåpe og djevler og sånn, da. Hva er det som har vært det morsomste med hele prosessen til å komme fram fra du sier disse ideene til å sluttresultatet nå? Hva er det som har vært det morsomste å jobbe med? Jeg vet ikke. Det som er morsomt, det er å jobbe med en artist som er litt uredd, og som tør å på en måte utfordre og være litt crazy. For Eurovision er det på en måte ingen regler. Og at han er veldig trygg på akkurat det der, det syns jeg er veldig deilig. Ja. Og i går så fikk vi se prøvene, og det var jo da en ny overdel, og buksa han hadde på seg med veldig mye Swarovski-kristaller på. Er det du som har hatt gleden av å sitte og lime eller sy på disse for hånd, eller? Blant annet. Vi har vært liksom teamwork. Det har tatt mange, mange timer og mange uker. Og de har fått tak i nok steiner, ikke minst. Så vi har sittet og gitt litt på tur og brent oss litt i fingrene. Men det hadde vært verdt. Så nå er det bare å få satt lyset riktig på kostymet etter første prøve. Vi driver og ratter det litt til. Men jeg er veldig fornøyd da, med hvordan det har blitt. Det Så så veldig veldig bra ut i går, og det var veldig gøy, for det var mange som reagerte først da de så at nei, han må ikke gå bort fra gull, han må holde seg til gull. Gull er jo seier, ikke sant? Men så har du gjort en litt sånn finurlig ting med lyset der på slutten som gjør at dette sølv og disse krystallene lyser litt opp i gull allikevel, med det fargeskjæret som er bak han. Er det en tanke dere har hatt bevisst? Nei, vi har blandet litt, eller jeg har blandet litt forskjellige typer steiner. Så noen er litt sånn fluoriserende. Så det er jo sikkert litt avhengig av hvordan lyset treffer også. Men her var det bare mest mulig steiner og mest mulig glitter. Han skulle på en måte være mer glødende enn det han var på H3, da. Så, og pluss at det er forventet at man kanskje gjør en liten twist og en forandring på kostymet til Eurovision. Man ønsker alltid en oppgradering. Det er Ja. alltid gøy. Ja. Men vi hørte jo i går noen intervjuer og pressekonferanse etterpå, sånn at dette kostymet, det er ikke lett. Det veier ganske mye. Ja, det er veldig tungt. Vet du hvor mye det veier? Jeg tror vi sendte av gårde 160 kilo med alt. Vi måtte forhåndssende det her nedover, da. Den kåpen, den er jo blytung, så jeg har lagd en kåpe til som man skal ha på seg i green room. For det nytter ikke å gå med den, rett og slett. Den må bæres. Så det blir en utfordring da, når vi skal på scenen, eller han skal på scenen, og få dette fort, for det er jo skiftene ganske kjappe. Så det har vi drevet og jobba veldig mye med, det backstage-teamet. Hvordan den overgangen og de sekundene er jo på en måte livesending. Du vet åssen det er. Det er kort tid å bare få det alt på plass og løpe ned igjen. Ja, herlig. Det er så gøy å få høre litt sånn bakomhistorie, for det her er jo det som man ikke ser. Ikke sant? De som ikke er så tett på, de får ikke med seg dette her. Og i går så vi et lite klipp vi har delt ut på ESN Norge i dag. Kjettingene, har dere justert de litt òg? Ja, det har vi faktisk, for de var altfor lange. Og det ble jo ikke sant når man skal løpe rundt og legge de fra seg, sånn, så vi måtte gjøre litt ekstra mål og få klippet de til. Da. Så det gjorde vi i går, så vi håper at det blir tilstrekkelig til neste prøve. Men Så. det er ekte kjetting, er det det? Vi hørte liksom raslelyd fra kjettinga på Det er mikrofonen faktisk i selve. plast, altså. Men det bråker, vet du. Og det har jo vært litt utfordring nå, at den lyden. Fordi nå er det jo dansere som korer. Så det er klart at nå bærer lyden mer. Og man hører mer av det i forhold til det vi gjorde på H3.
Så for det var en detalj, ja, for det var en detalj vi la merke til i går som vi faktisk syns var ganske kul, for da du hørte mer av kampen, så vi var sånn, og nå hører du at de slåss med han, nå hører du at det drar i denne settingen. Ja, ja. Ja, lydbanen vår ikke så glad for det da, så vi, jeg tror vi skal prøve å kutte ut mest mulig av det bråket, faktisk. Du har jo vært med mange år i dette gamet, du, det ikke første Eurovision du på? Nei, dette jeg begynte i Oslo, var min første Eurovision faktisk. Så da har det gått slag i slag, jeg har vært med på mange, så det, man begynner å bli dreven. Så jeg vet gangen i hvordan dette fungerer. Så savner jo dere her da. Ja, vi savner deg, og du er jo også ansvarlig for kjolen til Margaret Berger, som for mange er et Eurovision-kostyme, høydepunkt, deluxe. Det var faktisk ikke jeg som hadde det kostymet. Det var den andre kollega av meg som hadde. Så, men det er et fantastisk kostyme som har blitt veldig ikonisk. Det er for helt sikkert. Men jeg hadde Debra Scarlett og Kjetil Mørland og Keino. Og, så jeg har vært mange da, forskjellige man har jobbet med gjennom årenes løp. Så det er veldig gøy. Har det vært noen sånne kostymer som du føler at du har... altså hatt det gøy med sånn kreativt messig, at du kan liksom ha gått litt ekstra, du sier Tix er veldig åpen, men har det vært noen andre artister hvor du kjenner at okay, her får du lov til å være kreativ og utforske litt nye, eller nye materialer eller sånn, opp gjennom årene? Altså jeg synes egentlig, altså her handler det om på en måte, altså en ting er hva jeg vil, en annen ting er hva en artist vil, og for meg er det veldig viktig at artisten kjenner at dette er noe de brenner for selv. Og at man selvfølgelig på en Eurovision-scene, hvor det er så mye fokus på sånne ting, at man tør å slippe seg litt løs. Men så handler det jo om balansen da, mellom dette med hvordan acten og det visuelle, staging, alt skal henge sammen. Om det er noe spesielt. Jeg synes egentlig det har vært, egentlig hver utfordring har vært like gøy. Det har ikke egentlig vært noe, så selvfølgelig Andreas har jo, eller Tix har jo vært den som har kanskje vært mest ekstrem i forhold til at det er vinger og det tar mye plass, ikke sant? Logistikken er jo ganske, altså, mye mer avansert da enn vanligvis, så går man jo på scenen med en kjole og kommer rett fra garderoben for å gå rett på. Nå er det mye mer logistikk backstage, fordi det tar mye plass. Så, ja. Du trenger noen sterke folk i teamet til å drasse rundt og virker det som. Ja, ja, og det hadde vi masse diskusjoner om, ikke diskusjoner, men det er nærmere med at det er mange, det er mye hurtigskift, og de trenger passasjen til å få flyttet alle de forskjellige artister og alt det de skal ha props på scenen. Så det er ikke bare vår act som tar plass, så det er det som er utfordringen, å få dette til å fungere optimalt da, backstage. Så, men de er veldig søte, de som jobber på, her nede på, i Rotterdam, og de gjør hva de kan for å hjelpe oss for at det skal fungere. Så det tror jeg blir gå fint, altså. Og så er det vel rett og slett litt mindre folk backstage også i forhold til en normal Eurovision, der det liksom er veldig fullt. Men nå er det jo litt mindre folk i alle delegasjoner, så er det kanskje litt bedre plass, faktisk. Ja, men du merker det er et mønster på alt hvor man går backstage. Det er veldig sånn system, sånn som det alltid er, med hvordan du på en måte sluses gjennom systemet. Og det er klart at det er jo mye mindre folk, men desto mer avstand, da, fordi det er regler på det. Så, ja. Hvordan oppleves Rotterdam som vertsby? Nå har det kanskje ikke rukket å se så mye enda, men føles det ganske likt som det er lite folk til stede? Altså, når vi landet så sto det utrolig velorganisert, det vi har opplevd til nå. Når vi landet så sto det biler klare til oss rett inn på en egen avdeling, og vi hentet bagasjen vår, og det er selvfølgelig fantastisk deilig å ha det sånn, men det handler også om smittevern. Har ikke fått sett så mye av Rotterdam, for vi har ikke lov til å forlate hotellet. Vi må ha verter som handler for oss, og gjør så det er veldig, veldig strenge smittevernsregler, og det er store på en måte, konsekvenser hvis ikke vi holder det da. Så det er klart at det blir jo en litt annerledes Eurovision enn det jeg er vant til. Men sånn er det. Hvis vi skal få denne produksjonen opp og stå, så må egentlig alle bare isoleres. Så det er jo litt annerledes enn det vi har vært vant til da. Så, ja. Blir tid til å slappe kanskje litt mer av enn dere vanligvis gjør, muligens? Absolutt. Det er, men Andreas jobber mye. Det er mye ting som skjer med intervjuer og sånn, så det er ganske hektisk for han ser. Men det er klart at vi andre, det er jo litt roligere sånn sett enn det man er vant til da. Ja. Ja, vi får håpe at dette, ja.
Nei, nei, jeg lurer på om du har noe inside info som med tanke på denne åpningsseremonien, for der føler ikke vi at vi har fått noe klarhet enda. Det var snakk om at det skulle være noe båtseremoni med noe turkisløper, var det det i år? Vet dere noe mer nå? Jeg har ikke fått noe mer informasjon om det. Vi har også hørt at det skal være noe turkisløper, og i så fall så blir det bredt ved siden av hotellet her. Men jeg vet ikke noe mer enn at det er kanskje planen å gjøre det, men jeg har ikke fått noe kontrabeskjed om det enda. Da venter vi fortsatt i spennende. Ja, ja. Har du noe mer du lurer på, Morten? Skal vi la Susanne komme seg tilbake til jobben? Det var veldig hyggelig med besøk, men vi har nye prøver igjen om 5 minutter, så det går litt sånn. Vi får slag ut dag. Jeg ser dere er aktive og følger med. Er dere fornøyde dere med alt dere ser? Ja da, vi ser jo alt mulig av kostymer. Vi har sett noen heftige kostymer og noen litt mindre heftige kostymer. Og dagens kostyme er vel muligens Hellas. Det er vel den vi har kåret til dagens kostyme så langt. Hun var rimelig heftig, så det er mye morsomt å se på. Mange forskjellige måter å løse kostymeutfordringen på. Ja, jeg gleder meg til å se. Jeg så Kypros som har før oss hadde veldig fin kostyme, så det er gøy å se. Og så synes det, ja, og synes det den nye kostymet til Tix er det liksom kvaliteten på, du ser at det er kvalitet liksom. Det synes det er veldig bra. For i den norske finalen så var det litt mer sånn, det ser ut som du bare har vært bortom butikken og kjøpt noe på en måte, sånn i forhold til at du skal sammenligne det med. Det gullkostymet var jo litt mer, kan jeg bruke uttrykket, litt mer tacky, mens det her er litt mer sofistikert og mye mer eksklusivt. Det er definitivt, det er helt enig, men det er veldig glad at jeg synes det også. Så jeg prøvde å lage det litt mer eksklusivt, og det er på en måte løftet opp et nytt nivå. Og det synes jeg man ser veldig godt også. Ja, men det kommer veldig godt frem, så Det drev vi jobbet veldig med om vi skulle ha utsmykninger på vingene også, men vi kokte det ned til at vi syntes det var egentlig cleanest med å ha pelsen og, eller kåpa og vingene sånn som det var opprinnelige. Vi har addet noe mer fjær, men bortsett fra det så har vi egentlig bare fokusert på selve på en måte det Andreas har under da. Så oppgraderinger på disse hornene og sånt til disse danserne også? Jo, vi har faktisk gjort litt for at det skal prøve å komme litt mer frem i lyset. Så jeg har på en måte tatt noe litt mer paljetter rundt rota på hornene og noen metallkjettinger for å på en måte få det til å stå litt mer ut. Men ellers så er danserne, de er sånn som de var nede på H3 eller på Telenor. Jeg tog ikke Telenor, H3. Ja. Det er små detaljer kanskje, men det syntes jo når vi så prøvene på disse skjermene våre i går, så dere har jo tydeligvis lagt til gode sånne oppgraderinger der det er mulig å få det til å skinne litt ekstra. Så det vi har jo prøvd da å få det til å poppe litt mer, men vi kokte også en del ned til at vi syntes at de egentlig var fine sånn som de var, og bare var de små justeringene med hornene. Så ja, glad for at dere liker det. Ja, vi var veldig fornøyde her vi satt i går, og spesielt denne soloppgangen i slutten av nummeret var fantastisk fin å se på, for det er som vi sier, det er akkurat som da han begynner å gløde opp i gull, selv om det er sølv han har på seg, så det var kjempeflott, og Morten til og med satt jo her litt tårøyd når prøven var ferdig. Jeg var på sipperne, vet du. Ja. Så bra. Nei, men altså, og jeg synes jo også at storyen i låten kommer fram, budskapet kommer fram i kostymene, at det liksom er den flotte, du kan se ut som du har det flott og alt er fint og deilig, og du burde sveipe en hvit sju, men så har du disse vonde tankene og alt problemene, sånn svarte tankene som liksom driver og sliter deg og gjør livet ditt mye mindre bra enn det kan se ut som du har det. Jeg synes at den måten å løse fortelle historien med kostymer er løst på en fabelaktig måte, rett og slett. Ja, så bra at du synes det. Det er jo veldig på en måte tydelig visuelt, og noen, jeg ser at det er noen har kritisert at det er litt for tydelig, men det er jo den verden vi ønsket å gå, så vi er egentlig veldig fornøyde med resultatet, og at vi har det mørke og det lyse som på en måte en kontrast, da. Så sier at Andreas da er fornøyd med kostymen sitt, og at han er komfortabel og trives med det. Ja, veldig. Ja, det har vært en veldig smertefri prosess, og vi har vært veldig enige om hvordan vi skal gjøre det, så det har vært veldig gøy, egentlig på dag 1. Så han er en veldig takknemlig artist å jobbe med, det må jeg bare si. Så hyggelig å høre. Ja.
Men da ser jeg det 1 minutt til Island skal på scenen. Susanne, vi får la deg gå tilbake til arbeidet, men tusen, tusen takk for at du tok deg tid. Takk for meg. Og takk for masse god informasjon om kostymer til Tiss. Det var gøy å høre. Nå vil hilse alle de andre. Så ses vi kanskje videre utover i produksjonen her. Kjempegøy. Det vet vi aldri. Hilsa alle. Ha det.